I thailandsk matlaging så er det fart og spenning. Vi hakker og gjør klar alle råvarer på forhånd, og når du endelig skal lage maten, da er det action. Kom thai, du skjønne milde. Kokosmarinerte kyllingspyd. Mange ingredienser, men lett å holde styr på. Rull i vei. Denne sprø og klassiske fingermaten valser over det meste. Akkar liten. Det arme vesenet fortjener å komme på festbordet, også i vår del av verden. Noen kan si at det er litt sånn jentemat, en sånn kokossuppe, og det er noe annet enn biff med løk. Jeg tror dette er fremtidens mat også for menn, da. Når det gjelder drikke, så har jeg gjort det lett for oss. Vi tar oss en iskald øl. Thai hard, for den er litt sånn streng. Du må i innvandrerbutikkene for å handle noen ingredienser. Galangal, den bruker jeg alle klassiske thaisupper. Koriander, jeg bruker både frøene, bladene og røttene. Chili, ja, det blir ikke thai-mat uten det. Sitrongress bruker jeg for å gi smak til mange deilige supper. På flyplasser i Thailand så står det at det er forbudt å røyke og forbudt å ta med durian. Men det er vel som med franske oster. Det kan lukte litt spesielt, men det smaker veldig godt. Salt, surt, søtt og syrlig. Men i Thailand så har de en femte, nemlig sterkt. Det blir litt kry da, med laget curryen din selv. Ja. Et tid for thai er den eneste kokeboka om thai-mat som er skrevet av en nordmann. Og det som har vært viktig for meg her, er å prøve å ta leseren i hånda. Og så er det walk and roll.